Takk, president. Ved forrige budsjettdebatt så tror jeg det var få som så for seg at vi skulle ta imot rekordmange flyktninger i år. Men dessverre har det også blitt helt nødvendig når et av våre naboland har valgt å gå til angrepskrig med et av sine naboland. Det er nå krig i vårt nærområde, og ikke siden andre verdenskrig har Europa opplevd så mange mennesker på flukt. For Høyre så er det helt klart at vi skal stille opp for Ukraina, både ved å ta imot flyktninger hit, men ikke minst også ved å hjelpe både humanitært og militært. Vi har et ansvar for å sikre at alle dem som kommer hit nå, får et godt tilbud. Og siden det ble klart at Russland hadde invadert Ukraina, har vi i Høyre stilt flere spørsmål om både regjeringens håndtering, og vi har også fremmet egne forslag. Blant annet så foreslo vi tidlig å ha et eget hurtigspor for ukrainske flyktninger med kollektiv beskyttelse, som vi også er glad for at vi har hatt gjennomslag for. Kommunene, lokalsamfunn og enkeltpersoner har gjennom det året som har gått, gjort en formidabel innsats for å ta imot de mange tusen flyktningene som har kommet til nå. Det er fantastisk at det er en så stor bosettingsvilje i kommunene, og vi må håpe også at den bosettingsviljen vil vare. Da er det viktig at vi fra Stortingets side og også fra regjeringens side legger til rette for at kommunene fortsatt kan bosette mange. Fordi mange kommuner vil nok i året som kommer oppleve at kapasiteten kan bli mer presset, og da må vi også kunne komme med tiltak som letter på det presset. For selv om regjeringen har lagt til grunn i statsbudsjettet at det skal komme totalt 14 000 flyktninger neste år, altså 10 000 fra Ukraina og 4 000 øvrige asylsøkere, vet vi at det anslaget for lengst, faktisk allerede i september, var utdatert. Vi har stor forståelse for at situasjonen er uforutsigbar, men regjeringen kunne ha valgt å gjøre den situasjonen litt mer forutsigbar gjennom å komme til Stortinget med en oversikt over kostnadene for å ta imot flyktninger. Under forrige flyktningkrise i 2015 varslet regjeringen Solberg allerede i statsbudsjettet at det ville komme en tilleggsproposisjon til Stortinget som kunne behandles før jul. Den regjeringen som sitter nå har varslet at det kanskje vil komme i revidert, kanskje også tidligere. Jeg mener nå også det ville være klokt også å få en sånn tilleggsproposisjon til Stortinget, særlig for å kunne forberede kommunene på en bedre måte. Og da mener jeg også at det vil være klokt av regjeringen å foreslå å reversere sitt eget kutt i tilskudd til utleieboliger, som også kan gå utover kommunens mulighet til å bosette, som også Høyre har prioritert i vårt alternative statsbudsjett. Samtidig er det viktig at vi husker at det er viktigere enn noen gang at vi har målrettet tiltak for å få alle innvandrere som er i Norge, enten de har vært her lenge eller kort, godt integrert i samfunnet. Flere må ta utdanning, kvalifisering, og flere må komme seg ut i arbeid. Særlig når prisene øker, er det viktig at vi har målrettet tiltak for å få flere i jobb. Det å ha en eller ingen forsørgere i en familie som er i arbeid, fører blant annet til at man lever i vedvarende lavinntekt. Det kan gå igjen utover helse og utdanning, og dessverre vet vi jo det at hvilken bakgrunn foreldrene har, dessverre har for mye å si for barns fremtid. Vi vet dessverre også at barn med innvandrerbakgrunn er overrepresentert i familier som lever i vedvarende lavinntekt. Og det er ofte fordi at innvandrere kan ha en løsere tilknytning til arbeidslivet, og at mange familier kanskje har en eller ingen inntekt fra forsørgere. Det er noe vi er nødt til å gjøre noe med. For Høyre er det et mål at fattigdom ikke skal gå i arv. Alle skal ha like muligheter til å lykkes. Da må vi begynne i skolen, sånn at alle barn lærer seg å lese, skrive og regne skikkelig og fullføre videregående. Men vi må også ha klare tiltak for foreldre og få flere voksne også raskere ut i jobb. Det er bakgrunnen for at Høyre har gjennomført flere store integreringsreformer, senest i 2019 med en helt ny integreringsstrategi. Introduksjonsprogrammet er blitt mer tilpasset den enkelte, det stilles tydeligere krav til språkopplæring, og kampen mot negativ sosial kontroll er trappet opp. En sånn satsing på integrering følger også Høyre opp i opposisjon. Vi styrker norskopplæringsordningen, sånn at 3000 flere kunne ha fått muligheten til å lære seg norsk. Vi styrker Jobbsjansen, som er et tiltak for å få særlig innvandrerkvinner ut i arbeid. Vi vet dessverre at de også står lenger unna jobb, og vi vet at Jobbsjansen er et tiltak som virker, og vi foreslår 400 ekstra plasser.
Så det viktig at ingen i Norge skal leve under tvang og negativ sosial kontroll. Og dessverre vet vi at innvandrere mer utsatt. Det trengs flere forebyggende tiltak, og derfor så følger vi også opp med flere minoritetsrådgivere. I tillegg vil vi foreslå å øke støtten til fritidsaktiviteter. Vi vet at frivillighet og fritidsaktiviteter en viktig arena for integrering og inkludering, og det skal ikke være størrelsen på foreldrene sin lommebok som avgjør om barn kan være med på idrett og fritidsaktiviteter. Høyre fører en streng, forutsigbar og bærekraftig innvandringspolitikk. Det viktig at vi fremover har kontroll ved migrasjonen til Norge. Det siste året har vi også sett at den irregulære migrasjonen til Europa har økt. Det rekordmange mennesker på flukt i verden. Da det også avgjørende at regjeringen har en god beredskap for å kunne håndtere store ankomster på kort tid, og store ankomster også av personer som ikke har midlertidig kollektiv beskyttelse. Vi trenger å ha god beredskap her hjemme, men ikke minst det viktig at vi har et bredt internasjonalt samarbeid, særlig mellom europeiske land, for å kunne hjelpe flest mulig av dem som på flukt. For Høyre det viktig at vi fortsatt skal stille opp, ta imot kvoteflyktninger til Norge. Vi skal hjelpe i nærområdene, fordi at vi også må legge til rette for at færre legger på flukt. Da det klar for replikkordskifte. Første replikant, Siri Gåsemyr Staalesen. Staalesen. Den norske modellen med spredt bosetting og måten vi har organisert bosettingen på blant hovedgrunner til at Norge har lykkes bedre med integreringen enn mange andre land. Og hittil i år så har om lag 350 000 personer søkt om beskyttelse i Norge. Kommer Høyre til å spille på lag og søke brede forlik også i dugnaden fremover? Ja, vi opptatt av at vi skal ta imot dem som kommer på en god måte, og vi vil selvfølgelig bidra gjennom å stille opp med gode diskusjoner i Stortinget, men da det selvfølgelig viktig at vi som sitter på Stortinget også har noen forslag å ta stilling til når den dugnaden skal gjøres. Og da mener jeg at det viktig at det regjeringen som har den fulle oversikten, som også kommer med forslag til Stortinget om hva det et behov for. Men vi skal selvfølgelig stille opp som et ansvarlig styringsparti, også for at vi kan gjøre det her på en god måte. Og jeg også opptatt av at den spredte og styrte bosettingen, som Staalesen også inn på, noe vi fortsette å gjøre, da det også har gode effekter i Norge. Staalesen. Veldig bra. Stønaden til beboere i asylmottak øker med 50% i vårt budsjett for neste år. Stønadene vil fortsatt være på et nøkternt nivå, men beboere i asylmottak vil være i langt bedre stand til å dekke sine kostnader til livsopphold og andre grunnleggende behov. Og hvorfor ønsker ikke Høyre en økning i satsene til beboerne på asylmottak? Lønseth. Takk, Høyre legger seg på samme nivå som Arbeiderpartiet og Senterpartiet foreslo i sitt statsbudsjett. Vi mener at det var et godt forslag i utgangspunktet fra regjeringen, men at det viktig å følge den situasjonen tett. Det viktig å sørge for at de som bor på asylmottak får mat og tilstrekkelig klær der, for eksempel. Men jeg tror det viktigste tiltaket vi kan gjøre for at folk klarer seg bedre selv, det at vi sørger for at bosettingstempoet raskt, sånn at man ikke trenger å bo på asylmottak så lenge som mulig. Neste replikant, Erlend Wiborg. Det foregår flere frihetskamper. Vi ser dessverre at vi har mennesker som bor i Norge, men som ikke nyter godt av mange av de samme rettighetene og retten til å kunne styre over sitt eget liv som andre. Derfor var jeg glad da representanten Lønseth tok opp negativ sosial kontroll i sitt innlegg, for det en utrolig viktig kamp som jeg tror vi alle enig i. Men skal man få bukt med negativ sosial kontroll, så tror jeg utgangspunktet ikke det løses ved å komme med nye handlingsplaner eller fritidsklubber. Jeg tror vi må ha konkrete tiltak. Fremskrittspartiet har nå fremmet et forslag om å forby barnehijab. Vi mener at hijab ikke hører hjemme på barn ned i 2-3 årsalderen. Dette et forslag som Høyre nå vil støtte?
Takk, president. Jeg deler absolutt engasjementet til Wiborg for å gjøre noe med negativ sosial kontroll. Vi kan ikke akseptere at det er noen i Norge som ikke får lov til å leve frie, selvstendige liv. Det skal man selvfølgelig gjøre. Når det kommer til forslaget om barnehijab, så registrerer jeg at det er fremmet i Stortinget. Jeg er nok opptatt av at vi må ha gode tiltak for at mennesker som ikke ønsker å bruke hijab, ikke blir tvunget til å bruke hijab. Og da tenker jeg at vi må stille oss spørsmålet, hva er det beste tiltaket for å lykkes med det? Og jeg er litt usikker på om forbud, reguleringer nødvendigvis er det riktige her. Det kan tvert imot også bidra til at andre blir skjøvet lenger unna, at man ikke vil anse skolen som et trygt område, at kanskje barn heller blir tatt ut av skolen. Det er ikke noe jeg ville ha akseptert, men det er veldig viktig at også skolene har god oversikt over hva som kan regnes som tvang, kontroll, sånn at man også kan gripe inn i de tilfellene der barn for eksempel bruker hijab. Siste replikant, Grete Wold. President, jeg hadde også noen spørsmål rundt dette med stønader i mottak, men siden representanten svarte godt på det sist, så skal jeg likevel gå over til noe litt annet, og det handler om hvordan vi møter våre flyktninger og asylsøkere. Det har jo vært ganske mye endringer i forbindelse med krigen i Ukraina, både i forhold til antall flyktninger vi har tatt imot, men også hvilken måte vi har tatt imot på. Vi har også hatt brede enigheter her i Stortinget om ganske mange lovendringer på hvordan vi møter våre flyktninger fra Ukraina. Er representanten enig i at den fleksibiliteten som vi nå har fått på plass, både i forhold til introduksjonsprogrammet og mottakene, bosettingsmulighetene, muligheten til å arbeide, at det har vært til gode, som gjør at våre ukrainske flyktninger har lettere blitt integrert, og at det er et gode som vi også kan videreføre i det lovverket som gjelder våre andre flyktninger? Jeg tror det er veldig viktig at vi lærer av den flyktningkrisen her og ser om det er noen lærdommer vi kan gjøre for at integreringstilbudet blir enda bedre, eller om man for eksempel kan bosette på raskere måter. Det tror jeg er viktig at vi tar en lærdom av fremover. Men jeg ville ha vært litt forsiktig med å sette grupper opp mot hverandre nødvendigvis. Her er det krig i våre nærområder, og det er også mennesker som kommer til Norge som får midlertidig kollektiv beskyttelse. Det gjør at av helt naturlige årsaker så vil deres søknader om beskyttelse for eksempel behandles mye raskere, og det vil være enklere å bosette dem på en raskere måte. Men at vi skal lære av det her fremover, det tror jeg og representanten fra SV kan være helt enig om.